kan jeg få spille om og om, eller? Du skjønner det, Tor Egil, at de er på bunnen av tabellen. Hvis vi taper neste kamp inne i hallen her, så er vi ute av køppen også. Vi trenger forsterkninger. Vi trenger ikke deg. Han vil gi meg en sjanse, da. Nei, det er vondt å si det, men du skal ikke spille håndball for oss. Du har CP. Du har CP. Du har CP. Ut av straffa! Nei. Du har CP. Du har CP. Tor! Få på deg drakta. Du spiller hele tiden! Du spiller hele tiden! Vi dusjer alt i etterkopp. Og nå lanserer jeg min egen såpe. CP! Vi har endelig fått tak i Trickshot Tor, og det alle lurer på nå, det er ryktene sanne? Ja, jeg er gay. Kan vi være så heldige å få se den nye kjæresten din? Begge to. Åh, jeg elsker det ikke. Nei. Jeg bare synes det er så jævla kult å kjøre rundt i sånn permobil. Det er jo bare rotter rundt, liksom. Vil du teste, eller? Det er jævla kult.